Se for deg Sørlandet, helt nærme fjorden. Vakre dager, hvor altså gode og flotte mennesker kommer sammen for å være med på Åpen Himmel Sommerfestival. Rett og slett fordi vi har hatt en drøm om å sammenholde på den ene siden hvordan hjelper menigheter til å leve ut det misjonale, til å bety en forskjell i hverdagen, og samtidig Guds rike med alt det det representerer av under, tegn og mirakler. Åpen Himmel er også Agenda 1 og nettverket vårt sin festival sammen med IMI Kirka. Og jeg gleder meg veldig til å se flere av dere fra Agenda 1-menighetene på denne festivalen. Jeg skal blant annet. Jeg og Stiv, det er jo grunn nok nesten. Ofte når vi samles i Agenda 1-nettverket så har vi bare noen få dager og det er veldig intens jobbing. Det som er annerledes nå, det er at dere som er med i Agenda 1-nettverket kommer sammen her, treffer hverandre på tvers. Gjerne har med dere resten av menigheten og forsamlingen dere. Slik at vi kan bygge relasjoner. Ikke bare sitte sammen på møte, men sitte sammen og snakke sammen om livet, om det å være menighet, det å være forsamling, det å være... Hvordan skal Jesus se ut i Norge i dag? Hva er det, hva slags bilde er det folk har av vår tro? Vi har invitert inn, tro med, noen av de flotteste talerne. Leif Etland får lov til å bety en gedigen forskjell, blant annet i Asia og for muslimer. Vi har fått lov til å se hvordan hans forkynnelse som skaper raushet, godhet, har betydd store og viktige ting i våre liv. Vi har også med oss Mike Breen, en av de fremste, tror vi, kjennere av kirken i moderne tid. Hvordan hver kirke er i tid, hvor alt forvandles. Når vi snakker om hvem det er som kommer, så er det familier. Men vi ser også hvordan barn og ungdom med Jarle Valdemar, kanskje en av de fremste i landet, når det gjelder å kommunisere med barn, skal få lov til å være en viktig figur i dette. Samtidig så skal Impuls, som er kanskje en av de største ungdomsbevegelsene i landet, skal altså få lov til å bety så verdifulle ting inn i ungdommer og tenåringer sitt liv. Husk på å få med deg tenåringene. Og så er det ikke bare for familier. Det skal være et sted hvor studenter, enslige, skal få lov til å få gode møtepunkter som oppmuntrer og som gir verdifulle impulser med tanke på livet som skal leves videre. Sommerfestivalen skal altså få lov til å være et sted hvor du kommer med din menighet, er sammen med andre menigheter for å snakke sammen, dele liv sammen, for å oppleve at sommerfestivalen er ikke noe som du er med på for noen dager, men egentlig er begynnelsen på et liv som du og din menighet skal få lov til å leve i året som ligger foran.